Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping. Hei, jeg heter Sofie. Hei, jeg heter Magnus. Hei, jeg heter Alexander. Velkommen til Talentsamling. En liten nasjon, men en medaljefangst som helt unik. Det norske landslaget, både på herre- og damesiden, helt i verdenstoppen. Spillerutvikling står sentralt i denne suksesshistorien, noe vi skal se nærmere på i dette første programmet av Neste generasjon håndball. Skien Fritidspark har vært arenaen hvor flere av dagens landslagsstjerner stiftet sitt første bekjennskap med landslagssystemet. Her det fire dager med store opplevelser og mange inntrykk. Talentsamlingen i august, den har liksom satt seg nå i mange år. Første kullet som var her, så vidt jeg husker, var en 94-generasjon med Sander Sagosen i sin tid, og så har det vært hvert år siden. Så det et veldig godt tiltak for regionene. Hvor hver region i Håndball-Norge sender 8 spillere til en type talentsamling som det her. Da. Så de sentrale landslagstrenerne her og får observert og sett på det nivået som og de spillere som her. For dette jo starten på å etablere et nytt landslag, som det yngste landslaget, som LM02, og som blir 02-03 etter hvert. Med fokus på kompetanse og spillerutvikling det mye nyttig læring de unge utøverne skal ta seg til gjennom 4 dager i Skien. Samtidig spenningsnivået høyt, for dette en arena hvor alle vil yte sitt beste med et håp om å ta stegene videre til det nye ungdomslandslaget. Ja, jeg har vært veldig spent på denne samlingen. Jeg var veldig usikker på om jeg turte dette da. Men når jeg kom hit så var det var ikke noe skummelt. Jeg har det veldig gøy når jeg her. Og jeg gjør jo det jeg liker best, og det å spille håndball, så det veldig gøy. Jo, det jo en sånn veldig... Det en sånn bra samling som ikke alle opplever å komme på. Så du føler jo at du må gjøre det best ut av deg. Så blir det bare skjer det opp i hodet. Og så gir du bare 110 egentlig. Jeg tror det var ikke litt. Jeg tror de var i hvert fall i går i starten veldig nervøse. Sånn, så... Jeg tror det kommer seg litt utover uken, at det blir bedre etter hvert. Men de jo her fordi de satser mye på håndball og idretten sin, så de vil jo prestere best mulig her. Så vi får bare prøve å dempe den verste nervøsiteten og få de til å vise sitt beste her. Det det viktige for oss. Kommer der masse muligheter senere også. Så. Med nervøsitet og et høyt spenningsnivå i kroppen fokus på mental trening et viktig punkt på agendaen under samlingen i Skien. Det mange spillere som blir veldig spente når de skal inn på en sånn samling som dette, spesielt når det første gangen nå. Men vi ser på det som en del av utdanningen deres. Vi ønsker å gi dem et innspill på hvordan de kan håndtere disse situasjonene når de møter dem. Og det ikke bare her de møter en situasjon. Hvor de trenger å justere spenning og håndtere en situasjon som litt utrygg. Da. Så da prøver vi å gi dem noe verktøy på det. Da. Et av formålene med samlingen å øke kompetansen til unge spillerne. Målsetting hovedtema når det jobbes med mental trening.
Vi har jobbet med målsettinger. Vi starter med det, for det er et verktøy som kan hjelpe dem på veldig mye. Også utviklingen av håndballferdigheter, i tillegg til at det hjelper på ting som selvtillit og hvordan de kan håndtere en sånn spent situasjon med fokus og konsentrasjon. Så vi starter der og tenker at det er et fint sted for en ung utøver å begynne. Da. I en håndballverden hvor utviklingen går i de baner at spillerne blir nødt til å beherske flere sider av spillet, som duellspill, gjøre vurderinger, samt å være en ballspiller, så er det spesielt viktig å jobbe med det fysiske for å være best mulig rustet. Håndballens utvikling har blitt at det krever mer fysisk motstand, men så er det i forhold til å hoppe høyt, løpe fort, skyte hardt. Det er jo typisk øvelse som vi ser her, med en sånn styrke baksiden, det samme her. Vi styrker baksiden av kroppen, hvor vi jobber for å få stor kraft fra baksiden av kroppen i et skudd. Fordi det er mange som tror at alt skuddet kommer fra her, men det er like viktig i en oppbremsningsfase. Så det å trene baksidemuskulaturen er kjempeviktig i håndball. Og vi slurver en del på det området. Helt fram i hofta. Sikt deg helt fram i hofta. Der ja! Helt fram. Der er fin. Og så, det er ikke den foten du skal trene, det er den. Du må ikke sparke fra så mye med den. Ja, den fremste foten gjør jobben. Der ja! Kjente du forskjell? Ja. Dette er jo grunnlaget for det de skal prestere på banen. Håndball er en fysisk kontaktidrett og krever god fysikk. Så det å kunne arbeide høyt og hardt over lang tid, det er særdeles viktig i det moderne håndballen. Ferdig? 26-36. Ferdig? 26-35. Veldig bra. Drikke. Ta noe å drikke med en gang. Bra jobba, Nora, alene. Bra. Husker dette? Ja. 26. Prøv 35. Prøv å huske det. Tonje Larsen og Tore Johannessen er trenere for det nye jentelandslaget. Talentsamlingen i Skien handler først og fremst om å få en oversikt over spillerne. Neste steg er ute i regionene, hvor landslagstrenerne får fulgt opp spillerne de nå har blitt kjent med, men også får sett enda flere spillere i aksjon. Nei, det er litt sånn kartlegging og for å se. Det er at du skal få med seg noen tips videre, og noen kan jobbe med utover og fremover. For vi skal jo rundt på de regionale samlingene, og da håper jeg det har utviklet seg i løpet av den tiden. Så er det fint å få et samarbeid med de regionale trenerne, for det er de vi må samarbeide med. Og for å kartlegge, det er mange unge, spennende spillere, så vi håper på å få sett alle sammen. På denne sammen er det vel først og fremst å få et innblikk i årgangen. Det er ikke noe uttak her, det er bare et første inntrykk. Så prøv å se om vi kan finne noen spisskompetanse hos noen av jentene, da, som kan være det lille ekstra da, som kan bety noe. Samtidig så er det viktig å tenke på at det er et langt løp de skal inn i. Sant? De er 14-15 år her, og vi sikter mot seniorhåndball til slutt. Så det er veldig, veldig mye som skjer på veien. Så motivere de til å gjøre den ekstra innsatsen hjemme i daglig trening, fysisk trening, alt som er til de neste årene. Det blir derfor spennende for oss å følge gruppen fremover. Det var bra i starten. Det var bra i starten. Så når du går innover, så må du ta litt mer dybde, litt mer bakover, sånn at du ikke kommer helt i forsvarsspillet når du går innover. Så har du litt plass å løpe på når du skal satse.
ser etter egentlig litt med spilleforståelse. Litt at de kan gjøre gode bevegelser, engasjere forsvarsspillere. Se etter egne muligheter, samspill med linjespiller. Egentlig den helheten i spillet, prøve å danne seg bilde av det da. Veien frem til seniortilværelsen er lang, og utskiftningene vil være store i løpet av det femårsperspektivet det jobbes med. Men uansett hvordan veien fremover blir, kan de unge spillerne ta med seg verdifull kompetanse og flotte erfaringer fra dagene i Skien. Jeg tar dette som inspirasjon fra alle trenerne, og tar med tingene jeg har lært videre til klubben og til treninger. Kanskje jeg kan lære videre til andre spillere som ikke kommer, og da forhåpentligvis bli bedre. Det er motiverende for regionen å få spillere på sentrale landslag, og det er veldig motiverende for klubblaget selvfølgelig, som gjør at, som vi tror, at det vil øke rekrutteringen. Og vi har, kall det kontroll eller oversikt over de mest spennende spillere i Norge, som kan bli seniorlandslagsspillere. Og det er hele greia, at vi ønsker å skape seniorlandslagsspillere på sikt. Norge er ikke så stort, og vi har ikke flust av spillere, vi har nok, men det gjelder å ta vare, godt vare på de vi har. Dette var første episode av Neste generasjon håndball, og i tiden frem mot nyttår skal vi følge bredden av norsk håndball med ukentlige programmer her på kanal. Vi ses neste uke. Programmet presenteres av Scandic og Norsk Tipping.